god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Tournament of Champions. Håkon sitter i fella. Kent sjekker som de har hatt livet. En genser å dø for. Er det resignasjonen ser i det blikket der? En fantastisk bløff av Åsmund. Anders setter han all in. God dag alle sammen. Jeg og Åge Hareide, sammen med meg her sitt Roar Stokke. Takk for det, Åge. La oss møte spillerne. Håkon, kjent for å spille best med kniven på strupen. Et ubesudlet blad på pokerhimmelen, Daniel. Mann med de dårligste hendene, Kent. Storfisk og yngstemann, Ørjan. En fryktet mann i Trondheim generelt, men spesielt innen poker, Anders. Her sitter guru, jeg mener Gjøran Hopse Dahlun. Skinnet kan bedra, men Eirik Ask er akkurat det han ser ut som, en liten luring. Åsmund i alle fall, et av de høyeste talentene jeg har sett. Mann med full kontroll, dealer Sørli. Hvis jeg skal sammenligne denne pokerturneringen med fotball, ville det ha blitt minst andre divisjon, kvinner. Spillerne har chips utifra plassering i pokerrankinga, og det er utrolige 2000 kroner i potten. Den som vinner tar hele kaka, kjæringa og vaffeljerne. Og vi går et lite stykke ut i turneringa. Eirik Ask på small, og Åsmund på big blind. Ørjan og Anders folder, men så... Ja, da kommer det bomba. 575 da. Kent går all in med stakkarslige dame knekt. Ville du gjort det samme, Åge? Jeg går alltid all in med damene. Håkon kåler med 7-8 uten samme kulør. Et vågalt valg. Ja, han risikerer å doble Kent, men han vet også at Kent var nødt til å pushe, og han kan sitte med mye rart. Men her kan det bli mye penger på den som er med. Hele fem mann er med når du får se floppen. Floppen er 2-4-8 trikolor. Det hjelper ikke Kent, men Håkon har truffet toppar som så mange ganger før. Den gutten, den gutten. Og han racer og blir kvitt Gjøran. Men er det noen som liker å spille forsiktig i forsvar, så er det Åsmund. La oss se hva han velger å gjøre. 60, ja, da vil vi ikke vekke. Kostet seg, ja. Kun spill for galleriet. Ja, da har vi lyst opp. Vi sikker. Hva er det her, da? Ja. Du lever. Du lever, sier Daniel. Og det gjør han nå etter turn, som er et S. Jack or Queen. Men der er det over. Og Kent går på rattata ut av turneringa, og må da ta til takke med en siste plass. Vi hopper videre og finner Daniel all in mot Gjøran. Daniel vil tydeligvis ikke vise handa si. Nei, det ligger ikke så dårlig. Cirka 39% vinnersjanse til Daniel. Og det er bedre tall enn du får på langodsen som regel. Det er 100.000 odds. Det var ikke en av dem. Jeg har minimum følelsen etter Norge-Tyrkia 2-2 og brøleren til Thomas Myhre. For å ta en kjapp oppsummering av rankinga før turneringa, så var det her plasseringa fra bunn til topp. Håkon, Daniel, Kent, Ørjan, Anders, Gjøran, Eirik og Åsmund. Dette er gode spillere, men tenk så god de har vært om de hadde kuttet ut fotballen. Eller motsatt, Roar. Men tilbake til matchen. Ørjan er i trøbbel med par 6, for Gjøran har doble S. Pepsi.
Er det lov til å bestille pizza på telefon mens man spiller? Jeg vil lage BNK inn flere. Betaler vi kontant? Ja. Og så tar vi etterpå. Ja, betaler vi kontant. Er det en måte å skjule følelsene på? Ikke vet jeg, men han er sulten, det er sikkert. Sulten på mer. Det ser ut som han tar seieren på forskudd. Han bryr seg i alle fall ikke nevneverdig om det som skjer på den grønne matta. Ta med en bærne i en av de dressingene, hvis dere har. Yes. Nå blir det mange par her. Bare slapp av, Åge. Det er kun seks som teller for Ørjan nå. Dom! Jeg måtte pushe første pocketen av i dag. Hva er din analyse av de her spillerne, Åge? Vel, jeg tar vel ikke munnen full når jeg påstår at dette er kremtoppene. De fleste lag varierer i løpet av en sesong, men når det virkelig gjelder, så slår jeg til. Og det er de her nå som slår til. Og Åsmund har lyst til å se en flopp. Han limper inn og ser Gjøran sin big blind. Å hei! Som en tårnfalk på jakt etter spurv, kaster Håkon alt han har på Åsmund. Det er riktig nok ikke så mye å kaste. Faktisk så lite at Gjøran blir med. Nå kan Håkon tredoble seg, slik han har for vane å gjøre med kniven på strupen. Håkon har krutt. Han leder når vi går til floppen. Et par for Åsmund. Sånn kan det gå når man lurer seg med. Gjøran sjekker. Og håper å sikre at Håkon går ut. Det kan han se lenge etter. Åsmund er superaggressiv og har trua på seg selv. Han byr ut Gjøran og byr opp Håkon til dans. En dans Håkon tydelig er misfornøyd med. Han håper vel på rumba med Gunn. Du får bare andre flere rats på tjernet, lova. Kom Jo, det er flere. Greit inn. Ja, kom igjen da. Kniven på strupen! Oi. Dette var imot normalt. Normalt ville Håkon ha kommet seg opp fra grusen og opp på trona. Det spørs om ikke støtteapparatet må gjennomgås i sømmene. Dette er en mann som har vært usynlig så langt i matchen. Og da tenker jeg ikke på genseren han har på seg. Åsmund ser et S. Og er øyeblikkelig frempå. Erik ser for seg både straight, flush og grønne enger. Men er han sanndrømt, mon tro? Ja, dette kan fort bli et mareritt for han. Begge treffer åtta, men Åsmund har det berømte S-et ute av verme. Sannsynligvis føler Erik seg som en overhund. Han sjekker i alle fall, og lukker det han tror er ei felle for Åsmund. Åsmund spiller velvillig med. Det ser ut som Erik tar en RBK og lurer seg selv til fant. Det er farlig når man tror for meget om seg selv. I dette tilfellet ville vel en 5-7-8-formasjon vært det beste. Men det blir vanskelig når man har kun to kort på hånda. Å, nå er jeg spent på hva oppgjørt noen år, altså. Nå var jeg spent på en A-8, typ. Anders har spilt med begge de her spillerne, og kjenner deg godt. K-8 er jeg, da. Jeg vil jo, ja, garantert. Å, ja. Det ser da endelig ut som Erik Ask tar det godt. Vi husker vel alle episoden i Førde 2004? Det gjør i alle fall jeg. Han gjør klart det. Ok. Oi, satan. Vi er nå 8 timer ut i kampen, og stillingen er 3 mann igjen. Et ekte trekantdrama. Det var ikke nok tid til å filme i veien, jeg tar en chipsen her. Åsmund har 9-6 i spar på small blind, og Anders har AQ-hjerter på big blind. La oss se hva Gjøran har plukket opp. Og herre min hat, A10 AQ-lert, en hånd man kan sette mange penger på. Det ser ut som han tar sjansen nå. Stekke 1, stekke 2 og all in. Men det er jo alldeles for dårlig.
11.075. Lykk. Kom. Oi. Akku. 11.075? Mhm. Får du par? Nei, skal han. Nei, akku. Akku, får du det? Akku. Jeg føler, nå føler jeg faktisk at tida kommer, for det er min dag. Ja, det er det. Jeg er short. Ding! Ut! Kong down knekt. Ja. Ikke han blir rakk opp. Konge. Hjelper meg. Ding hit, så. Har du sett? Hvem skulle ha trodd det? Nå koker det på bakrommet til Norsk Tipping. Det er i alle fall sikkert. Åsmund er en aggressiv spiller, og har lagt press på gjennom hele spillet. Ok. Pluss. Really. Nei! Har du krutt? I tillegg har han også spillets hardeste steinansikt. Det er dem her det står mellom, Åsmund og Anders. Anders er big stack for øyeblikket, men som vi vet, ting kan snu fort i poker, Åge. Opptreffa? Og da skal vi endelig få se en flop uten at noen er all in. Fem, seks, ti. En fordel for Anders. Og regner med at han går hardt ut i front her for å få bort Åsmund. Men du store all verden, Åsmund er ut på nye eventyr. Nei, jeg er nok. Hvis Åsmund hadde vært en tegneseriefigur, så må det ha vært mummi. Ja, han er i alle fall like naken som mummitrollet. Hadde det ikke vært for dem brillene, hadde vi sett desperasjon lys ut av øynene til Åsmund. Men han har tross alt en del outs. Han kan fortsatt få straight og et høyere par enn Anders. Det skjer ikke to ganger bra. Nå er det du. Og der er det bestemt. Anders vinner TOC 2006. Han er som et velsmurt rekesmørbrød, den gutten. Mye kan sies om denne kampen, men at det var spennende er en definitiv underdrivelse. Med de her vakre bildene av en glad vinner, setter vi tilbake til studio. Du har 10 av, og det er visst.